Ja, nå hoppet jeg to ganger da. Helt for slutten da. Mye å sa, ass. Åh! Jeg hopper. Nå sitter bra. Han ble med så seit inn, og så plutselig var det vi må gjøre. Er det 3 kilo her? Ja, jeg vet ikke. Han hopper igjen, ass. Tenkte jeg en solnedgang, da. Ja. Snakk om avslutning, da. Han går så høyt, altså. Ja, han gjør det. Se på den. Faen, den haien, da. Kom opp igjen, ja. Jeg blir sliten i armen da vi kjører bil.
faen for den. Skal du se om du tar? Sider. Der er den. Ikke borti der, da. Og den feil opp kroka. Ja. Fy, det kubbe, da. Hæ? Da vi på. En fisk. Så lang har vi helt. Det riktig er vekta, det vel? Slo du meg igjen? Er det riktig? Ja. Ikke prudning dette. Nei, det er vel... Der er silo, var det ikke? Ja. For da er den tre. 2,9 tror jeg vi kan si. Ja. 2,9. Herlig.